Krysta og krysta, ja. Skal vi prøve å trave litt? Er du trøtt nå? Er du trøtt? Ja. Her er utsiktspunktet. Perfekt. Oj, så flink. Der, ja. Klarer du å gå? Ja. Sving. Du, vi skal svinge her. Ja, ups. Kleng her igjen. Kom an. Nei, ikke noe gjetting. Nei. Kom an. Der, ja. Jeg tror vi skal gå oppå her. Der. Oj, så flink. Oj, så flink. Perfekt. Ja. Jo, han puster nå. Jeg hører ikke at din puster. Frispark. Hvor vil du gå? Bare gå der du føler for det. Du kan fint gå der på siden da.
Ja, de kan få seg litt vatten når vi kommer et stykke lenger bort. Det er jo et stort vatten her borte. Ja. Må du se hvor det går her. Her. Er du her? Nå må jeg passe snuten så ikke jeg spenner deg. Åh, hvor lavt det var. Kom da. Ikke det? Her da. Kom da. Ok. Skal vi se om det vil ha da? Nei, det var det jeg så. Det var så kort ned. Du traff liksom bakken før du har en klegg på kneet. Og kjekkere med gras enn med vann. Den var litt bratt da, kanskje. Ja.
Der er toppen, den neste klumpen. Livarden. Så vi er helt bort her, altså. Ja. Skulle sikkert vært der, men bare vent litt, se om hvordan så. Åja, vi skal bort der igjen. Bare gå opp der hvis du klarer det, for det her var skrekkelig. Å nei, ikke. Det er sikkert bløtt. Spisse steiner. Kan sikkert gå der. Rett opp. Ja, ja. Han var kvitt. Ja. Nede i neste små dump her. Oi, du, nå kom. Det er fjell til å sitte på.
Slukker den litt. Sånn. Er dette her for noe? Sånn.